Dette er en åkersnelle. Den er i snellefamilien, og den er spiselig. Åkersnellen har både en vårstengel og en sommerstengel. Dette her sånn, det er sommerstengel. Den er grønn, og den har kransstilte grener som peker litt oppover. Og hvis vi ser nærme på grenene, så ser vi at det innerste leddet på grenene er lengre enn bladkransen som sitter helt inntil stilken.